Si at det spørsmålet jeg har fått mest siden jeg startet med YouTube igjen er: hvordan lager man espressos-kaffe? Det var egentlig bare kødd, fordi jeg har ikke fått et eneste spørsmål om det. Men jeg tenkte i dag å vise dere hvordan jeg lager espressos-kaffe. Oi. I'm blue, da-ba-di-da-ba-da. I dag er det mandag, 1. februar. Vi overlevde januar, dere. Som en liten tilskudd i dag, så tenkte jeg at jeg begynner med å lage kaffe. Jeg skal vise dere det. For det er sykt interessant å se på meg lage kaffe. Jeg vet det. Jeg har gjort det i hver eneste video. Wow. Men jeg skal i hvert fall lage meg en kaffe. Og svare på noen spørsmål. Jeg spurte egentlig på Instagram om noen hadde noen spørsmål. Fikk jeg noen, tenker jeg, ok, vet du hva? Svare på det i dag. Denne her videoen blir forsinket, det vet jeg. Fordi jeg har både jobb og trening i dag. Noe som gjør at jeg ikke rekker å redigere denne videoen her. Kanskje den kommer liksom tirsdag, onsdag. Det er egentlig bare du som vet, fordi du ser denne videoen der. Ok, dere har sett dette her før. Men vi gjør det selv. Altså, det kan ikke bare være meg som ikke visste det her. Jeg har hatt denne maskinen her i kanskje 2-3 år. Det kan ikke bare være meg som ikke visste dette. At man kan løfte opp den. Det visste ikke jeg før forrige uke. Takk for meg. Yes, folkens, da er kaffen klar til å nytes. Gleder meg faktisk, det er alltid det beste. Å ta den første slurken av kaffen om morgenen. Ok, folkens, som jeg sa i sted, tenkte jeg at jeg skulle ta og svare på de spørsmålene som kom inn. Første spørsmålet er, hva er min favorittmat? Og uten tvil så er det kylling tandoori. Tandoori? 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 Jeg vet ikke hvordan man uttaler det, men det er... Hvem sine hunder er det? Nei, det er ikke mine hunder, dessverre. Men det er Tiril og Maren sine hunder. De er to jeg bor sammen. Og vi har to hunder som dere sikkert har fått med dere. Det er Pepsi. Og så er det Max. Og ja, de er oppkalt på en måte sammen, så... Ja, eller Pepsi er etter Max da, men Pepsi ble oppkalt etter Max, og så ble det liksom Max Pepsi, og så ble det liksom sammen duo, og så uansett, de heter Pepsi Max. Hva gjør deg glad i hverdagen? Helt ærlig, så akkurat nå så er det kun trening som får meg opp og gå, faktisk. Det er litt rart å si egentlig, men det er det som gjør meg mest glad, at jeg merker at jeg kan bruke kroppen, at jeg er aktiv, og kommer opp på morgenen, løper en tur, går en tur. Det gjør at man kanskje tenker litt klarere i disse tider. Minn meg på at jeg aldri skal se i disse tider igjen. Jeg digger stilen din. Har du noen stiltips? Man må egentlig finne ut av den stilen litt selv, føler jeg. Det jeg har gjort, og egentlig var planen min helt fra sommeren, er at når jeg kjøper klær nå, så kjøper jeg basic på en måte. Jeg kjøper beige, hvitt og svart i farger. Og så kan jeg liksom kjøpe forskjellige plagg, men det som skjer da er at du får liksom et ganske stort utvalg av de plaggene, som gjør at du hele tiden rullerer, du bruker ikke det samme, og du får forskjellige antrekk. Så det er tips nummer 1, er jo egentlig bare å kjøpe basic-plaggene, og bygge opp en liksom portefølje av det, og så kan man kjøpe liksom fancy ting etter hvert. Nummer 5 er favorittminnet. Og favorittminnet mitt er cheerrelatert. Altså, jeg har konkurrert mye, reist mye rundt, og jeg tror favorittminnet er... det er to ting. Det er EM i 2018, da vi kom på tredjeplass i Helsinki, og VM i Orlando, USA. Det er mine to liksom favorittminner all over. Så er det en som spør, hvordan har du det? Man glemmer kanskje litt å spørre folk om det her, og det er veldig viktig å gjøre om dagen. Jeg så Sandra hadde et VG-intervju om akkurat dette her, link i bio for å lese den, og det er så sykt viktig å spørre om det. For helt ærlig så går det ekstremt opp og ned, men jeg prøver å holde ut. Jeg har jo min timeplan som er tettpakket uansett, med både jobb, skole, YouTube, og så begynner treningen igjen nå. Men der koronatiden er hard, altså. Det skal jeg ikke legge skjul på, og jeg føler meg til tider helt sykt dritt, og det er dager jeg ikke har lyst til å gjøre noen ting, og det er mange ganger jeg tenker, eller har revurdert det jeg holder på med. Men det som er viktig å tenke er at det kommer til nede, det kommer til å gå bra, og det er dritt nå. Alle har det ganske kjipt, det er det som er viktig. Men spør om folk har det bra, spør om de trenger hjelp, spør å være her for hverandre. Det er ekstremt viktig nå. Nå begynner det her å tære på veldig mange. Og det har gått
lång tid, det har snart gått et år. Gjør deg selv den tjenesten og andre den tjenesten. Hvis du har en god dag, smitt det over på andre. Ja, neste hvor ser du deg selv om 10 år? 10 år? Dette her fant jeg ut her om dagen, at om 15 år så jeg 40. Men dette var et spørsmål om 10 år. 10 år, så jeg 35. Jeg håper jo da at jeg har egen leilighet. Bor fortsatt i Oslo, tror jeg. Og har en jobb som jeg trives veldig godt i. Kanskje begynte å stifte familie. Litt usikker, for det går ekstremt dårlig for tiden. Det jo, når jeg 35, så tror jeg veldig, veldig mange av mine venner kommer til å ha barn og ha gifte seg og sånne ting. Det tror jeg ikke jeg kommer til å ha når jeg 35. Det bare sånn der. Jeg vet liksom ikke helt forhold til det med barn og sånne ting. Så vi må for tiden vise. Jeg har ikke bestemt meg. Og jeg sier ingenting, men 10 år veldig usikker da, for meg, forhold til hva det kan være for andre som kanskje har kjæreste nå, og vet at, åja, vi skal en gang ha barn. Det blir lettere for dem, for man vil gjøre seg barn før man er 30, ikke sant? Hva planen din etter studiet? Dette her alltid et vanskelig spørsmål. I hvert fall nå. Jeg jo inne i mitt siste halvår som student. Jeg har lyst til å få meg en relevant jobb etter studiet, altså en 100% stilling, et eller annet sted, i et eller annet byrå. Men det vanskelig. Det hardt å komme seg inn på markedet, men jeg skal jobbe beinhardt for å få det til. Men hvis jeg ikke gjør det, så må jeg finne meg en annen jobb, fordi jeg har ikke lyst til å flytte fra Oslo. Og veldig mange spør liksom, ja, har du noen konkret plan? Det sånn, jeg har ikke noen plan i det hele tatt. Jeg vet ikke om jeg skal ta master, en ny bachelor, fagskole, eller hva søren, jeg vet ikke. Noen ting. Jeg må faktisk begynne å tenke på det. Og det vanskelig, fordi det liksom et press på at man skal ut i jobb, eller man skal... skal liksom videre. Hvor i verden ville du helst bodd? Jeg tror seriøst at jeg helst ville bodd... Ok, det to steder. Det enten København eller New York. København fordi det litt nærmere Oslo. Det liksom den type by jeg liker veldig godt. New York fordi, hei, hvem vil ikke bo der? Opplevelser, drag queens all over the place. Så jeg skulle valgt mellom de to, så hadde jeg faktisk gått for København. Og dansker jo meg. Nei, jeg skal aldri prøve å snakke dansken. Hvor henter du treningsinspo? Altså, treningsinspirasjonen min får jeg egentlig via sosiale medier. Jeg ser på andre som trener og man driver med sånn fitness-influencing på en måte. Også i tillegg så har jeg egentlig opparbeidet meg ganske god kunnskap til trening de siste årene. Som trener og utøver med kjelting. Ha kunnskapen rundt det da, det liksom ikke vanskelig for meg å planlegge en økt. For jeg vet hva som skal med i de forskjellige øktene og hva man skal trene på for å liksom bli bedre på den da. Så det er kunnskap som sitter her. Er en ting, og så er det Instagram og Zoom-et, rett og slett. Vil dere egentlig ha trening på denne kanalen her? Hvis dere vil ha trening på kanalen, kommenter det i kommentarfeltet, gi en tommel opp gjerne også. Fordi jeg har litt lyst til å kanskje gjøre noen treningsøkter på YouTube, kanskje det. Hvordan går kjærlighetslivet? Neste spørsmål. Neida, det går akkurat som før. Helt ekstremt dårlig. Så det ikke noe action her om dagen, for å si det sånn. Og så siste spørsmål som jeg har fått inn på Instagram hva målet med YouTube? Egentlig målet med YouTube å underholde meg selv og dere, faktisk. Jeg har egentlig ikke noe konkret mål om å komme et stykke, eller komme en vei. Men det egentlig veldig bra, jeg synes det veldig bra å ha den plattformen her, og kunne snakke med dere. Det veldig, veldig hyggelig. Selve formatet veldig gøy, at man liksom sin egen produsent, lager det man ønsker, får ut til dere, og så liker jeg det. Så jeg har egentlig ikke noe særlig mål. Jeg har sagt til meg selv at jeg vil nå 2000 i løpet av året. Det tror jeg skal få til, for jeg på 1600. Men utenom det så har jeg liksom ikke noe konkrete mål med YouTube. Klokka nå 11.35. Jeg må egentlig lage meg mat, fordi jeg skal på jobb fra 14.30 til 17.30. Teite 3 timer, men det går bra. Det i hvert fall å tjene penger. Ok dere, jeg tenkte jeg skulle vise dere en sykt digg og enkel måte å lage wok på. Dette pleier jeg å gjøre ganske ofte faktisk, fordi det sykt chill. Det man trenger svinekjøtt her, wokblanding, nudler og pikomansaus. Så det man starter med å stekke kjøttet inn, så ta grønnsakene oppi, koke nudlene, og til slutt ta pikoman oppi. Det blir sykt digg, og dette en litt sunnere versjon av litt sånn... Hva heter det? Wok-sauser og sånn, fordi wok-sauser veldig mye sukker i, men denne her, den bare egentlig salt, og det gjør at du får litt annen smak på ting. Så jeg pleier å ta ish halvparten.
Ok, nå alt oppi her, og da skal det bare småputre litt tid av for at det skal bli muy bueno. Så det liksom alt oppi unntak nudlene som står der. Sojasausen oppi, og det bare marinerer seg skikkelig. Og det lukter så sjukt godt, og det ser jævla digg ut. Dette her burde dere prøve. Sunn, enkel mat som dritlett å lage. Sånn her ble det, og det her tror jeg sykt godt. Vanligvis pleier jeg å ta fryste grønnsaker, men nå tok jeg ferske. Så det blir spennende å se om det like godt. Jeg tror det, altså. Altså, jeg veldig, veldig glad i saltmat, så det her perfekt. Men hvis du synes det blir for salt, så kan du tilsette litt sukker, så blir det liksom surkjøtt. Men det ikke like sunt da, det skal sies. Dette var helt nydelig. Prima. Nå skal jeg se på RuPaul Drag Race. Kose meg med det før jeg skal på jobb. Ja dere, nå står jeg faktisk på jobb. I'm about to close now. 15 minutter. Jeg skulle egentlig på trening etterpå. Men det ble avlyst på grunn av Oslo kommune er strengere enn ellers. I got my driver's license last week. For å si det sånn, hvis du tror jeg fryd og gammel jobber på kafé, it's not. Det ganske stresset i tider. Nå har jeg hatt sykt mye å gjøre den siste tiden her. Nå er jeg alene i kaféen, heldigvis. Jo, det jeg skulle til å si var at jeg skulle egentlig på trening i dag, men det ble avlyst fordi Oslo kommune strengere. Så det blir ikke trening for torsdag, men det betyr at jeg kan gjøre annet, så nå skal jeg straks møte Sandra og trene med henne i stedet for. For hun har en syk challenge, faktisk. Ready? Let's go out of this place. Har jeg gjort alt jeg skal? Det er så typisk meg. Jeg må alltid sjekke sånn tre ganger. Fordi, ikke sant, ja? Her søpla. Den hadde jeg glemt. Nydelig, Ole. Kjempebra. Så må jeg logge ut. Kom igjen da. Nå går jeg hjem. Hei, nå trener vi. Hallo. Hei. Ole, du dreper meg i dag. Det går bra. Ja, det går bra. Ja. Det bare så jævlig kaldt. Ja, enig. Så det gjør liksom vondt å putte. Her merker jeg også at jeg har liksom på meg to gensere, og det kaldt ennå, men det går bra. Det går bra, jeg synes vi flinke. Ja. Jeg har funnet et skikkelig bra spot. Ja, absolutt. Dette blir gjort fastere. Ja, det gjør det. Ja. Når skolen åpner ennå. Alle kan se på. Hvis du ser hva vi gjør, så gå inn på Sandra sin video. Det er dag to. Ja, det dag to. Så sjekk den ut. Den veldig bra. Men jeg er jo ikke i form av, så det kan hende. Nei, men jeg synes den slitsom, jeg også. Ja, du synes det? Ja, jeg blir sliten av den. Takk Gud. Så du må ikke tenke at selv om man har trent, så blir man sliten. Det er bra. Det er viktig å få med. Det er håp for meg, ja. Ja. Hei dere, jeg må bare si at jeg filmet ikke noe mer i går. Rett og slett, jeg glemte kameraet mitt i sekken, og der lå det resten av kvelden. Etter jeg var ferdig å trene med Sandra, så dro jeg hjem hit, hadde en styrkeøkt med laget mitt, og så var det egentlig bare å slappe av hele dagen. Det var egentlig ikke noe mer spesielt som skjedde, men jeg kommer bare inn hit nå for å si tusen takk for at du har sett videoen så langt. Husk å gi videoen en tommel opp og kommentere gjerne et eller annet i kommentarfeltet, og så ses vi i min neste video. Den kommer til uka, og den blir dritbra. Jeg sitter og holder på med den nå, og det er en liten overraskelse inne der, som... Jeg tror den blir bra. Veldig bra. Meget bra. Ok. Da ses vi neste gang. Ha det.